Da står jeg her med Magnus Riiber, som er porteføljeforvalter hos KLP-fondene. Magnus, kan ikke du forklare seerne hva er et faktorfond? Et faktorfond er et fond som hvor du tar selskaper med lignende egenskaper og vekter ekstra mot den type selskaper. Det kan være at du, et faktorfond kan være at du har mange selskaper som er innenfor samme sektor. Det kan være at de er i samme region. Altså det kan være et europafond. Det er et faktorfond. Da har du eksponert mot europafaktoren. Eller det kan være et fond som er priset lignende. Altså det er billige. Da vil vi kalle det et value-fond eller verdifond. Eller du har høy vekst. Et vekstfond. Det kan være selskap som gikk bra i fjor. Et momentumsfond. Og så videre. Og du kan gjøre det veldig komplisert. Dette her er relativt enkle faktorer, men du kan gjøre det så komplisert du vil. Hva tror du er grunnen til at disse faktorfondene har blitt så populære blant fondssparere? Jeg tror noe av grunnen er at det er typisk så har du på den ene siden så har du indeksfond som er veldig billig, men veldig dumme. Altså det er du bare kjøper flatt ut alle selskapene i en indeks, akkurat like stor andel som det de har i indeksen, uten å tenke. Og på den andre siden så har du aktive fond, hvor du på en måte gir pengene dine til en forvalter, og så må du stole på at han er flink, og du vet egentlig veldig lite om hva han gjør med de pengene. Og så har du dette her som ligger i midten. Da ligger midten ofte på pris også. Og så kan du forstå hva du er investert mot, og du kan tro på det. Og kan føle at dette her er noe som gir, virker mer fornuftig enn bare indeksen. Samtidig så kan du forstå og velge det. Og det tror jeg er tilfredsstillende for kundene. Og jeg tror også det er tilfredsstillende for selgerne, for at det er, man kan diskutere disse tingene på en fornuftig måte, kunde og selger, som man ikke kan på de aktive fondene, og som det ikke er å diskutere på de passive fondene. Og derfor tror jeg de er populære, og jeg tror at vi kommer til å få stadig flere av de, egentlig. Hvis man tenker porteføljetankegang, strategi, hvordan kan du bruke disse faktorfondene i en fondsportefølje? Ja, altså målet med et faktorfond må jo være å gjøre det bedre enn det man hadde gjort i et indeksfond. Og da er det jo klart at man må finne faktorer som man tror skal skape en meravkastning over tid. Og da er det jo to forskjellige tankeganger. Det ene kan være at du er en faktor som man virkelig tror på. At dette her er en feilprising som ligger i markedet over tid. Hvis jeg bare er eksponert på denne faktoren, så vil jeg få en bedre risikojustert avkastning enn indeksen over lang tid. Så det er bare å kjøpe dette faktorfondet, ligge stille og vente. Den andre approachen er jo at man kjøper en faktor for en tidsperiode, fordi man tror at i denne tidsperioden så vil denne gitte faktoren gjøre det bedre enn markedet. Og så tror man ikke nødvendigvis at den faktoren alltid vil gjøre det bedre, men i neste periode så tror vi på denne faktoren. Og så når den perioden er ferdig, så må man revurdere, så må man kjøpe et nytt faktorfond med en annen faktor. Det kan være vekst eller verdi eller Ikke sant? momentum eller Absolutt, ikke sant? Så da kan du til og med se at du kan på en måte være nesten motsatte ting av hverandre. Du kan sitte med verdiaksjer i en periode, så tenker du, nå er de blitt dyre, og så kjøper jeg vekstaksjene som er, om ikke det motsatte, så er det nære motsatt i neste periode. Og hvis man treffer på det, så er det klart at man kan gjøre det veldig bra. Mange av våre kunder de kjøper jo KLP-fond, og spesielt da innenfor indeksfond. Men dere har jo også faktorfond. Kan du si litt om faktorfondet dere har? Ja. Hva får man da? Da får du, det heter KLP lavbeta, Ja. og som navnet tilsier, så er det et fond som forventer å svinge mindre enn markedet. Og så når markedet svinger, så skal dette svinge mindre. Men vi forventer fremdeles at den skal ha minst like god avkastning som markedet. Så målet med fondet er like god eller bedre avkastning, og helt sikkert mindre svingninger. Da betaler du litt mer for å få bedre avkastning enn indeks, noe dere tror også fondet Ja. gir, og lave svingninger, som Lave kan svingninger. være kanskje bra når markedet har gått såpass lenge som det har. Det kan være bra når markedet har gått, og så kan det også bety at du kan tåle å ha
en større andel av porteføljen din investert i aksjer, som over tid gir bedre avkastning enn å ha det i banken. Takk for det, Magnus. Lykke til videre. Tusen takk.